På vegne av Oppland Fylkesbibliotek og Norsk Bibliotekforening så ønsker vi velkommen til debatten Hets, hat og krenkelser. Og spørsmålet i dag blir jo hvordan det står til med ytringsfriheten. Den under press? Og det skal Kjetil Rollnes, sosiolog og journalist og spaltist. Og artist, du nevnt som, svare på. Ikke journalist, det var feil. Ok. Skribent. Kjersti Torbjørnsrud, som jobber på Institutt for samfunnsforskning på Universitetet i Oslo. Og Ingeborg Senneset. Og du journalist og forfatter. Og Vidar Kvalshaug, som også forfatter, men her du først og fremst debattleder i dag og i morgen. Og det har du jo vært mange ganger før, så du sånn fast her. Så velkommen. Velkommen alle sammen. Hver gang vi skal snakke om noe som kanskje går ut over religiøse eller fargede minoriteter, så det et helhvitt panel. Det en tradisjon. Det ikke det at arrangøren ikke forsøkte. Vi hadde Sumaya Jirde Ali som skulle vært her, men hun har en vanskelig sikkerhetssituasjon og har flere ganger måttet trekke seg helt tilbake fra offentligheten på grunn av hets, forfølgelse, etc. etc. Så det forsøkt, og det sånn Norge og det å være samfunnsdebattant i 2019 ser ut og skal se ut? Kjetil Rollnes? Nei. Nei, altså det hun har opplevd jo bare veldig ille. Og ja, altså hun har jo blitt på en måte et slags symbol for først for to leire, sant, der den ene ser en utaknemlig islamist som kommer hit og skal belære oss om hvordan Norge skal være. Og så har du den andre siden som mener at hun en helt, menneskerettsaktivist eller ytringsfrihetshelt på linje med James Baldwin eller altså man bruker store ord om henne, ikke sant, og gir mange priser til henne. Så hun har jo blitt et slags sånn signal person for både den innvandringsliberale venstresiden og for den innvandringskritiske høyresiden, som da kjemper om og nesten fortolker hvem hun er. Og så står hun midt oppe i den kampen og ja, må jo ha det veldig tøft, fordi det jo det som kommer fra høyresiden, for eksempel, da, jo dessverre ikke saklig kritikk mot hennes politiske standpunkter. Det jo i veldig stor grad veldig tøffe personangrep, der det også handler om ikke, altså, hun som person og som medlem av en gruppe. Ikke sant, den her beryktede formuleringen med at hun spydspissen i det, ja, for det somalske, ja, husker ikke akkurat ordlyden, men ikke sant, altså det fødende, som, ikke sant, her kommer liksom bare burkadamene inn og føder i vei, og så kommer da denne frekke unge kvinnen med hijab, selvfølgelig. Men det betyr ikke at for eksempel jeg har jo lest masse av henne som jeg dypt uenig i. Det ikke sånn at hun sier ting som ikke, som hevet over kritikk, tvert imot. Men det handler jo bare om det helt basale og egentlig veldig banale. Møter man andres ytringer med saklige motargumenter, eller gjør man noe helt annet som skaper en mye mer uggen stemning? Kjersti, du vet jo en hel del om dette her. Du har tall, du har vært med å forske på sånne ting. Hvem det som rammes? Sumaya en typisk utsatt person i offentlig debatt? Det hun jo definitivt. Hun representerer en på mange måter utsatt etnisk minoritet. Og hun, i tillegg så går hun hardt ut i debatten og har sterke meninger. Og dermed så blir hun veldig, veldig utsatt. Vi vet jo det at det er noen grupper som mer utsatt for netthets enn andre. Og det er jo da
etniske minoriteter, og så er det LHBT-personer, og så er det også politikere som gruppe, som også er en litt annen type gruppe, men som også får veldig mye hets. Når det er sagt, så er det jo sånn at de aller fleste har ikke noe problem med dette her. Og det gjelder også de som er del av en minoritet. Det er de som deltar aktivt i debatten selv, og som på en eller annen måte markerer seg, som er utsatt for hets. Mm. Vi skal komme tilbake til politikken og den biten der. Men det at hun er kvinne, har det noe å si? Hvordan det virker på, når det gjelder akkurat henne, så kan det nok hende at det provoserer litt ekstra. Men vi finner ikke statistisk at kvinner er mer utsatt enn menn, heller ikke blant minoriteter, sånn statistisk sett. Ingeborg Senneseth, du er en profilert skribent i Aftenposten. Du mener hardt ofte. Du har skrevet mye om antivaksine siste tiden, og det har jo fyrt opp en del raseri. Hvor mye morsom post får du? Jeg pleier aldri å referere fra egen inbox, egentlig. Det er flere grunner til det. Også at det jo ikke nødvendigvis egner seg til å si høyt. Men en ting jeg har kommet litt fram til, som jeg fortsatt er uenig med meg selv om jeg er riktig eller ikke, det er hvor bra det er å på en måte male videre på netthetssporet med hvor mye noen får, og så videre. Selvsagt må det være åpenhet om at det kan være problematisk å delta i samfunnsdebatten. Selvsagt skal folk beskyttes og støttes i det de opplever. Men jeg er hele tiden litt redd for at vi maler et bilde av norsk offentlighet som et sted det er klin umulig å være for enten kvinner eller minoriteter, eller hvis at du skal ha sterke meninger om ulike temaer, særlig kontroversielle temaer. Stort sett så går det ganske greit. Det er, du kan si, hvis du tar mengden tilbakemeldinger på en typisk kommentar jeg skrevet, hvis du sier at det er 2000 tilbakemeldinger, da, så er de aller fleste relativt stille, som enten tar en tommel opp eller ned, eller deler. Og så har du en liten andel igjen som sier noen ting i et kommentarfelt eller i en inbox. Så en liten andel av det igjen som er ufin. Så at man må på en måte sile det videre hvor mange det er av hvert. Da. Og hvis at vi kun snakker om den aller minste gruppen, så ikke bare gjør vi en bjørnetjeneste for alle som da blir ignorert, som har oppført seg skikkelig, men vi gir også et inntrykk av at den lille gruppen utrolig høylytte, ufyselige drittsekker, kan man jo noen ganger si at de er, men som fortsatt er en knøttliten gruppe, gir dem inntrykk av å ha stor betydning. Jeg synes på en måte at de skal få lov til å få følelsen av at, vet du, at du gjør deg irrelevant når du uttaler deg på dårlige måter. Kjersti? Ja, jeg tenker det er en viktig poeng du har der, for det er også viktig å huske på at de er få. Altså, de fleste av oss oppfører oss ikke sånn, og de fleste av oss opplever det heller ikke som et problem. Så det er viktig å ha det i mente. Det betyr ikke at man ikke skal sette fokus på de områdene eller de personene som virkelig står der og kanskje forhindres fra å delta i debatten. For det er det jo viktig. Men jeg har også spurt meg selv, liksom, hvor lurt er det å ta screenshots av en hver hatefull kommentar man ser, og så spre den på sosiale medier? Hvem sin æren løper man da egentlig? Er det nettopp de som sitter der egentlig kanskje ganske alene, og som får masse oppmerksomhet? Er det de som får det som de vil? Eller hvem er det vi egentlig hjelper når man følger den strategien der, da? Du og jeg, vi er jo såpass tilårskommende, Kjetil, i hvert fall jeg, at vi har jobbet i det som i dag blir kalt gammel medier. Jeg synes du holder det bra, jeg. Jeg synes du holder det bra også, men det, ifølge Wikipedia så er du litt eldre enn meg. Så er det egentlig gammel media, eller de tradisjonelle medienes skyld, som hauser opp små grupper og gjør dem viktige? Ja, jeg har faktisk lurt på det noen ganger, altså med VGs svære oppslag for et år siden, eller hva det var for noe med netthaterne eller netthetserne, så er det jo, altså du får jo følelsen av at det er en nedsnødd, størselig gjeng med marginaliserte folk, ofte på NAV,
som sitter og koker foran dataskjermen. Og det liksom spørsmålet, hvor viktig skal vi gjøre de? Og hvor representative skal vi gjøre de for å trekke liksom veldig virkende slutninger om hvordan det står til med debattklima og ytringsfriheten i Norge i dag? Ja, hvordan, det er helt riktig som det sier seg. Altså, det går stort sett greit. Altså, det er ikke i stort noe problem å diskutere ting i Norge i de medier man måtte ønske, og man kan også diskutere ganske hardt. Og man kan selvfølgelig noen gang bli møtt med ganske harde ytringer tilbake, men det er en del av gamet, og det synes jeg også faktisk noe som bør være med i en diskusjon. Altså, hva er hatytring? Altså, hvor er skillet mellom hard kritikk og noe som du rettmessig kan føle deg krenket over, eller som du skal ha krav på, for eksempel samfunnets beskyttelse mot? Jeg synes jo at vi må tåle det jeg vil kalle polemikk, som jeg synes er en slags hedersbetegnelse, og som er en del av en kultivert samtale, som rett og slett er at du spisser ting, men du gjør det selvfølgelig på en sivilisert måte, men altså, du forsøker ikke å være snill. Det skal ikke være trygt her. Vi skal ikke lage en sånn safe space der vi skal diskutere, der alle skal føle seg trygge på at her vil intet ubehagelig skje. Nei, tvert imot, du skal gå ut, og så skal du si hvordan verden ser ut fra din kant, og mene ting, men du må også være oppmerksom på at du vil få motbør. Og det må man lære seg opp til å tåle. Men dette er jo en ting som har kommet de siste 10 årene, og for 10 år siden så satt vi og sendte lesebrev til avisene og håpet at de trykket. Og ventet en uke på å få det på. Innen en uke, ikke sant? Ja. Så jeg tenker, hvem er det som ikke får delta i disse samtalene, som ikke mestrer disse samtalene? Du mestrer det, det vet vi. Men er det noen grupper som faller utenfor den offentlige samtalen, når alt foregår en til en på nettet og ganske fort? Nei, altså det er flere grupper som deltar. Altså det er noen av de som vi ser på i dag som disse netthetserne. De har jo vært, altså den type folk har jo vært der hele tiden, ikke sant? Men de har jo ikke sluppet til i noe særlig grad i de store mediene. Altså kanskje et lesebrev i ny og ned. Så det er jo det at de har blitt synlige. Det er jo ikke det at det er en ny mennesketype som er skapt av dokument eller resett. De var der før også. Altså Myrdal på innvandringsfeltet, for eksempel. Altså den type folk har alltid vært der. Men de er mer synlige. Alle kan nå få de fram på sin egen datamaskin. Så da er det kanskje bare sunt da, Ingeborg, at sånne slipper til og blir et nødvendig korrektiv til det, hva skal jeg si, mainstream-media skriver om? Jeg synes ikke at det er et effektivt korrektiv hvis du ikke klarer å være saklig, hvis du ikke klarer å være respektfull, hvis du ikke klarer å argumentere for ditt syn, så gir det veldig lite. Da blir det mest av alt bare støy. Men også dem som vil støye skal jo få lov til å gjøre det på sin plattform eller i sin sfære. Det betyr jo ikke at de på en måte blir fratatt noe hvis de ikke får det lesebrevet eller ikke blir tatt inn i en eller annen varme eller diskusjon. Det kan også være snakk om vanlige Facebook-tråder. Det er sånn, jeg har sett ganske høye krav for diskusjoner på min Facebook-vegg, men det betyr ikke at det er synet til noen som ikke får komme fram. Du kan mene så og si hva som helst, men ikke på hvilken som helst måte, og ikke med hvilket som helst grunnlag, og ikke med hvilket som helst ord, da. Så det er der vi må klare å ha tunga litt rett i munnen, tror jeg, når vi snakker om de her tingene. Jeg blir nok litt bekymret hvis at man skal gi et inntrykk av at man skal tåle hva som helst. Det handler jo ikke om å tåle hvilken som helst mening. Man skal ikke tåle at folk brøler ut av seg hvilken som helst hets og sånne der ting. Det er ikke det å tåle handler om. Det å tåle handler mer om å akseptere det at man rett og slett ikke blir enig. Men hvis man ikke klarer å ytre det på en respektfull måte, da begynner man å ha trøbbel. Og jeg tror nok at det er der vi heller må
hvis vi skal klare å inkludere dem som har meninger som kanskje ikke regnes som så mainstream, så må da heller de få råd og veiledning da, til hvordan du kan ytre det. Da trenger vi kanskje akademia da? Eller noen forskere som kan fortelle oss hvordan vi skal gjøre ting? Hvor langt man kommer med forskere. Men som i så mange andre sammenhenger så tenker jeg at det en fordel å ha noen flere tanker i hodet samtidig. Og at denne debatten har blitt så ekstrem på flere sider da. På den ene siden har du kanskje de som vil definere ting som hets og hat på en veldig bred definisjon. Og som begynner å se etter mikroaggresjoner og som vil egentlig stoppe munnen på i utgangspunktet kanskje ganske velmenende aktører som ikke har tenkt over en gang at de sier noe som, som kan såre noen. Og da tenker jeg at da det på tide å ta en diskusjon om, ja vel, men skal vi prøve å ta hverandre i beste mening? Skal vi diskutere åpent med hverandre? Skal vi faktisk ha et rom for av og til å ta feil og trå litt gærent? Liksom? Så det den andre siden, og da handler det om direkte personhets som går på personlige egenskaper som man ikke kan gjøre noe med. Og jeg tror det ganske få som egentlig mener at det en akseptabel debattform. Og de kanskje ganske få som ofte og daglig utsettes for det, de skal ikke tåle det. Og det tror jeg ganske gjengs også, at man tenker at det skal de ikke tåle. Og det å da slå ring om de og gi dem støtte, det tenker jeg også veldig viktig. Og vi ser at, og det jeg litt overrasket over, at den da, som jeg så vidt kom inn på i sted, den gruppa som aller mest utsatt, politikere når det gjelder andel. Og da vi oppe i halvparten som utsettes for hets og trusler, både på lokalnivå og på riksnivå. Går dette bare på nettet, eller er det også med andre typer? Nei, det er en kombinasjon. Det er på nett. Det har blitt mye mer av det, sier man, fordi at de får det i så mange kanaler. De får det på nett, på Facebook, de får det i mailen sin, men de kan selvfølgelig også få det i postkassa si. Og apropos synlighet, her det også et dilemma, for de som utsettes for det vil ofte få et råd av politiet om ikke å snakke om det, fordi at det kan trigge de som står for dette her. Og da kan det her bli litt usynlig for oss andre. Jeg tenker at akkurat når det gjelder denne gruppa her, så er de helt spesielle, fordi jeg helt avhengig av det for at demokratiet skal fungere. Det skal være mulig å delta i politikken uten å bli på en måte et offer for hets og hat. Og det tenker jeg er noe vi kan snakke om, uten at vi nødvendigvis setter fokus på å spre enhver post som man ser på sosiale medier, for det er ikke sikkert det den mest effektive måten å gjøre det på. Nei, og vi mangler jo ikke kandidater til høstens liste rundt om i kommunene, så det er jo åpenbart en attraktiv posisjon å søke, uansett om det har litt kostnader. Ja, det er det da. Jeg vet ikke om du har god undersøkelse på det, hvem som velger og hvem som ikke velger bort politikken. Der har du det. Er det attraktivt å stå på politiske lister, er det? Ja, det er i hvert fall ikke så mange som ikke klarer å stille. Har de forskningsbelegg for dette? Nei, men det skal vi få neste år. Men du er altså, la oss holde på dette med de politikerne på både... Ja, men kan bare ta en... Oi, sånn. Ja, en liten spesialeffekt her. Nei, bare en liten replikk til, så ikke jeg blir misforstått på det jeg sa om å tåle. Jeg mener overhovedet ikke at for eksempel en som Sumaya skal tåle å bli kalt hetemåke eller kakelakk eller noe i den retning. Men jeg mener at for eksempel de som driver med sosionomene, som driver med sosialt arbeid, altså har det som et eget institutt på NTNU, skal tåle at det en kulturpsykolog som heter Eikrem, som lar seg intervjue av Resett, og som sier noe om risikoen ved å... ved at det kommer en del unge afghanske menn som har krigstraumer og som har vokst opp i en dokumentert voldelig kultur. Det er dokumentert. Og da må de tåle det uten å si at nei, dette kan du ikke si, for du truer vårt fags verdigrunnlag. Han fikk jo også ganske mange av studentene mot seg. De ja, det var det jeg skulle til å si, at det var nesten verre reaksjonen som kom fra studentene, fordi de leste dette som at han gikk til angrep på alle innvandrere, og særlig innvandrere blant studentene var krenket. Nå må vi igjen presisere at dette var veldig få studenter som reagerte, ikke sant? Det var liksom ikke hele NTNU. Men ofte får jo de få, det synes jeg er noe problem i dag, at de få som protesterer er i stand til å skape så store effekter. Vi ser jo det fra USA, uten at vi skal gå inn på det. Altså, det kunne vi snakket om i hele dag. Altså, hvordan et ytterst få svært radikale studenter klarer å liksom avsette professorer, fordi at de har sagt et galt ord.
Så mitt poeng er at, når, at du må kunne tåle at noen kommer med en faktapåstand, basert for eksempel da, i dette tilfellet på faglige grunnlag. Og så får du møte den med andre faglige argumenter. Ikke si at dette bryter med vårt verdigrunnlag. Man kan ikke si sånn. Eller studentene, vi krenket, du kan ikke si sånn. Det da har man liksom forlatt den vanlige debatten. Og vi et helt annet sted der vi ikke ønsker å være. Jeg går jo også inn på at folk blir krenket på andres vegne. Angras på krenkning. Yes, det skjer jo til stadighet. Jeg fikk jo den følelsen selv da jeg skrev for en tid tilbake om healing. Og da skrev jeg en kommentar som hadde en titel som var at tarmtotta bryr seg ikke om Gud. Det gjør de jo da ikke. Tarmer blir ikke påvirket av Gud. Jeg er ganske sikker. Hvis du mener at de gjør det, så må du bevise det og lykke til med det. Og det reagerte blant annet Vårt Land veldig hardt på, og skrev en lederartikkel som var titulert «Sendesets utholdelige letthet». Jeg synes jo det er jo fint å gå i en sånn argumentasjon. De begrunnet hvorfor de mener at jeg tar feil og så videre. Men ekstremt mange ble kjempeprovosert over Vårt Lands titel på grunn av at jeg tidligere har vært veldig syk og tynn. Fordi at da ble de fornærmet på mine vegne, fordi at Vårt Land skrev om letthet, og jeg hadde vært lett. Og at Vårt Land kunne finne på å hetse noen som hadde vært syk så mange år. Og jeg sitter og bare, hei, jeg vil gjerne diskutere healing med Vårt Land. Vennligst ikke bli krenket på mine vegne for at det neste blir nå at Milan Kunderas etterlatte blir krenket på grunn. Ja. Men ikke Kjersti. Sant, det er en sånn der at du blir krenket på andres vegne, og det du i praksis gjør, som er poenget i det, er at du fratar da folk muligheten til å diskutere det som er saken. For du ender opp med å diskutere en krenkelse som ikke engang har nødvendigvis skjedd i det hele tatt. Og da mister vi liksom evnen til å diskutere det vi ønsker å diskutere. Jeg vil da diskutere healing, ikke letthet og en rar titel. Og nå hopper vi fra healing til offentlig sektor. Er det sånn at universitetsansatte, offentlige tilsatte har en reell ytringsfrihet i dag? Det er noe av det jeg har lyst til å finne ut av, for det vet vi alt for lite om. Det er veldig kjedelig forskningssvar, men i og med at debatten går så høyt, og i og med at det er så mye bekymringsmeldinger fra andre land, så er det veldig interessant å finne ut i hvilken grad akademikere på ulike felt er redde for å uttale seg eller ta forbehold, enten det er knyttet til ytringsfrihet eller det er sanksjoner fra arbeidsgiver og den type ting. Jeg personlig tror at altså, det er i akademias natur. Ytringsrommet skal per definisjon være veldig vitt, og gode intensjoner om å skape noe bra ved å begrense det slår veldig fort bakut. Og du vil rett og slett kunne få nye tanker som ofte vil oppfattes som kontroversielle, blir bare slått ned før de jobber i hodet liksom kan bli møtt med argumenter. Og det er en farlig vei å gå, og det er på en måte liksom grunnleggende i strid med hvordan man mener at akademia skal fungere. Hvordan er det på din arbeidsplass? Kunne man hatt en som var innvandringsskeptiker mellom fredag og søndag på Facebook? Nei. Knapt. Nå så jeg du smilte litt. Det var vel et ventet svar. Kommer selvfølgelig an på hvordan du definerer innvandringskritisk, da. Ja, det er det. Det er vel også en krig om det ordet, Kjetil. Ja, hva er spørsmålet? Spørsmålet er, har du hørt dette før fra akademiet, at man ikke kan være for eksempel innvandringskritisk på Facebook samtidig som man har en akademisk toppjobb? En synlig jobb? Nei, jeg vet ikke, altså. Jeg vet ikke om jeg synes den problemstillingen er like interessant som om man kan være innvandringskritisk i sitt akademiske virke. Det synes jeg er mer interessant. Altså, kan migrasjonsforskere i Norge være innvandringskritiske? Kan de? Empirisk sett ser jo svaret ut til å være nei. Og vi har jo et ferskt eksempel nå med denne nye FAFO-rapporten som blant annet jeg har skrevet om og ja, som har blitt kritisert også av Otta Hellevik, for eksempel i NRK og sånn, der man undrer seg litt over, vi skal ikke gå inn i detalj på det, men liksom hele perspektivet virker som at det er mer
trygt og godt og høyverdig og søke bevis på norsk rasisme enn å gå inn i et materiale og finne nyanser. Finne ut for eksempel at holdninger som kan på et eller annet overfladisk nivå framstå rasisme, kanskje egentlig handler om noe annet. Altså bare for å ta et eksempel, ikke sant? Hvis du da du kan trekke fram si at 16% av nordmenn mener at ingen med mørk hud noen gang kan bli norsk, et av funnene i denne undersøkelsen. Samtidig så viser undersøkelsen at 22%, altså enda flere, mener at svensker ikke kan bli norsk. Hvis man skal kalle dette for rasisme, så har man et forklaringsproblem. Ikke sant? Og det er til og med mulig at de første 16% ikke handler om hud, og kanskje heller ikke om kultur, for det gjør det jo altså ikke i det andre tilfellet. Svenskene er veldig like oss. Så liksom, det er den type problemstillinger som jeg savner at norske forskere kunne rotet mer inn i. I stedet for å lage enkle spørreskjemaer som gir kokosvar. La oss se på akademikere på et litt lavere nivå. Da. For ikke så veldig lenge siden så hadde vi Max Hermansen, som ikke fikk fortsette som timelærer ved en ungdomsskole, fordi han drev Pegida, som var en litt utagerende gruppering, ny gruppering i Norge. Det var vel ikke den siste saken vi så av den type i skolen. Hva er det en lærer kan mene å stå for, uten at det skal blandes og tas ned av arbeidsgiver? Her må vi skille litt, da, for det, hvis at du skal uttale deg på Facebook, så uttaler det per definisjon offentlig. Hvis det er flere enn, la oss si, 15-20 som kan lese det, så kan det jo stilles juridisk ansvar for det du har skrevet. Hvis du skriver noe som er i strid med din rolle, hvis du skriver ting som handler om elever og så videre, så er ikke din ytringsfrihet innskrenka om du får beskjed om at det der kan ikke du skrive. Du kan jo fortsatt mene de tingene, men i din rolle så er det visse ting du ikke kan si. Det er sånn, jeg kan ikke gå ut på Facebook og si min hjertens mening om Rødt i kveld, eller om deg, eller et eller annet. Hvis at du hadde vært skribent hos oss, så kunne jeg bare ramle ut med at jeg hadde vært totalt uenig, og så videre. Jeg hadde hatt som menneskerett å gjøre det, men det hadde vært helt i strid med den rollen jeg har som journalist. Og da handler det mer om rolleforståelse enn om din ytringsfrihet, tenker jeg da, at vi må prøve å ha hodet litt kaldt når vi snakker om sånne ting også, og hvis noen har fått beskjed om at det der kan du ikke skrive på Facebook, så kan ikke vi gå hardt ut med en gang og si bare de blir knebla. Vi må også tenke, ok, er det snakk om rolle her? Er det snakk om arbeidsplass og så videre? Det er sånn, hvis jeg ønsker å si min hjertens lyst om Rødt eller Vidar, så må jeg da tenke meg litt om, ok, må jeg kanskje ha en annen jobb der jeg står frie da, en litt mer sånn Kjetil-verden, der du på en måte kan egentlig fyre mye mer løs der du har lyst, mens jeg må tenke nøye over hvilke tema jeg kan ta opp og ikke, da, på grunn av at jeg har en rolle der jeg skal kunne ha, eller der skribenter skal kunne ha tillit til at de kan kontakte meg om ulike tema uten at jeg allerede har lamret og gåret med mitt syn på det. Men en ordinær lærer i en ordinær norsk kommune, hvor stor bevissthet har de rundt dette med rolleforståelse, hva de kan si og ikke si, hva slags hatt de har på seg hele tiden? Det spørs jo hvor mye de må snakke om det på arbeidsplassen. Da. Altså, sosiale medier er ikke lenger så innmari nytt, men en del har nok det kommet litt bakpå at det ikke er stua di du sitter og snakker skriftlig på. Jeg tror nok at veldig mange absolutt ikke mener noe vondt med det de sitter og skriver og går, men at de ikke har tenkt over hvor stort og bredt og hvor fort det går. Et annet problem med de skjermdumpene som ble nevnt, tror jeg i hvert fall er et stort problem, det er det at ikke bare gir det et inntrykk av hvordan debatter ser ut når du deler skjermdump, kanskje med fullt navn og så videre, men kanskje gjør det også at du bidrar til å marginalisere dem som allerede sier de tingene her, men som kanskje ikke mente så vondt, men som da blir puttet i en boks som en slags rikshetser plutselig, og de kanskje rett og slett var utrolig dårlige til å formulere seg. Men jeg tenker, så klart man skal kunne dele offentlige uttalelser, men personlig tenker jeg at det er mer matnyttig å gjøre hvis du for eksempel har allerede formulert et svar da, og viser at det går an å gå i en slags dialog
Jeg har ikke fasiten der, men jeg tenker at vi er nødt til å ha en åpen samtale om hvor godt brifes folk I hvilke grensepunkter som finnes på ulike arbeidsplasser. Hvor godt brifes folk på hvilke forhold de skal ha til sosiale medier. Senest nå, for bare et par dager siden, så har personlige trenere ved noen senter fått beskjed om at de ikke kan legge ut bilder av seg selv I sosiale medier som kan bidra til kroppspress. Det en bitteliten tema, men det går på det samme. For her får de beskjed om at de må tilpasse sine private kanaler. Det greit eller ikke? Når vi ikke engang vet om lettkledde bilder egentlig påvirker sånn at folk blir utsatt for mer kroppspress. Det sånn, sånne små debatter må vi hele tiden ta, da, og ikke liksom gå til det første og beste steget, som å si, ja, det var lurt å si at de ikke får lov, da gjør vi det sånn. For da ender vi opp med et sånn her ikke-lov-samfunn, der vi må på en måte navigere konstant mellom alt vi ikke kan gjøre, og da begynner vi etter hvert å ha litt trøbbel, tror jeg da. Kjersti, du... Ja, altså, dette jo kompliserte spørsmål, for å være kjedelig igjen da. Men jeg tror jo, det selvfølgelig avhengig av hvilken rolle du har, og hvor langt og ytterliggående ekstrem du blir. Jeg tenker jo at du som lærer bør kunne være både islamkritisk og innvandringskritisk, men hvis du uttaler deg på en måte som på en måte sterkt nedvurderende av... visse type mennesker, og du har elever som identifiserer seg med det, da det klart at da trår du over en grense. Men dette tror jeg handler om veldig, veldig få. Og jeg tror heller at I stort mån de som har ulike jobber I offentlige sektorer, veldig ofte veldig forsiktige med hva de sier og hva de uttaler seg om. Og vi finner I undersøkelser at altså, de aller, aller fleste diskuterer ikke politikk på sosiale medier. Det et lite mindretall. Og vi ser at folk som eksperter ofte forsiktige med å uttale seg om det feltet de kan mest om. Nettopp fordi de redde for at det skal forenkles, og de forholder seg til den polariserte debatten, og velger å være stille. Ja, men ikke sånn, dette et stort demokratisk jo, problem? Jo, det tror jeg et veldig så stort problem, at vi mister alle de fornuftige stemmene, fordi at man blir liksom, man vil ikke bli dratt ut, eller bli identifisert med et av ytterpunktene, og så blir det såpass skummelt, og så man kanskje mer stille enn det man egentlig trenger å være som lærer, eller som sosionom, eller som ekspert på hva det nå måtte være. Da. Vi mister veldig mange fornuftige stemmer med mye innsikt, tror jeg. Kjempeviktig poeng. Jeg tror at vi skal være mye mer bekymret for alle dem som ikke deltar enn dem som deltar på litt klønete måter. Da. Det veldig mange vi sjelden hører fra, lærere I en og en gruppe. Og vi har også for eksempel håndarbeid, eller hva heter det? Håndverkere, ikke håndarbeidere. Det sånn her broderi. Og sånn. Det litt likt. Håndverkere, nesten cirka samme. Fra eldre veldig, veldig lite på den offentlige debattarenaen I Norge vi har masse grupper som på en måte sjelden tar ordet eller kommer til ordet som vi må tenke litt på hvordan legger vi til rette til dem da det ikke snakk om liksom å lage trygge områder eller safe spaces men da det snakk om å jeg vet ikke vi har hatt skrivekonkurranser liksom, som har gjort det, men jeg tenker det mer grunnleggende ting enn det. Da. Altså, det kjempevanskelig. Jeg tar gjerne imot råd om hvordan vi skal få folk på banen. Og da synes jeg ser det som liksom, bekymringsfull polarisering på begge ytterkanter. Du har på den ene siden de som vil gå langt I scenenekt, vil gå langt I definisjoner på hva man har lov å si og ikke si, som fort vil henge ut folk som på et eller annet måte ondartet. Og så har du den andre siden som rett og slett skremmer andre fordi de sier så mye ytterliggående ting, og de kanskje ganske få på begge sider av debatten, men de lykkes I å prege hele debattklima og dagsorden. Mm. Vi på Norsk Litteraturfestival på Lillehammer. Det noen som var her for 10 år siden? Ja, det var noen. Det noen som husker at David Irving, historikeren, ikke kom? Ja. Og det trodde vi jo var både første og siste gang vi så, men forrige gang, vi hadde den debatten, det bare 10-12 dager siden, da Steve Bannon var I Bergen, så oppstod det en debatt. Skal han få lov til å få en mikrofon og en scene, eller skal vi nekte ham det? Det var flere fornuftige folk I begge leire, for så vidt. Kjetil, du har meninger om den type... Ja, det sensur hvis man nekter ham en scene? Nei, altså jeg synes jo den saken med Irving I sin tid var veldig interessant. Jeg angrer litt på at jeg sov litt I timen en gang, fordi at jeg
følte vel at i etterkant at festivalsjefen den gangen trengte støtte, fordi Irving ble vel invitert, så langt jeg kan huske, ikke for at han skulle legge fram sine teorier om, om holocaust, men være representant for en, en paria, altså en person som har blitt stemplet som ond. Og det var nettopp interessant å høre hvordan opplever en sånn person å være i en sånn rolle. Men det var det ingen som var interessert i å høre om, og, og Setebakken, altså Stig Setebakken, som da var, var sjef, fikk jo ikke støtte for den invitasjonen noe sted. Jeg husker til og med at at Per Edgar Kokkvold, altså en, en av de resolutte og ærverdige forsvarere for ytringsfrihet i Norge gjennom mange år, selv han tok sterk avstand fra denne invitasjonen. Og det førte jo til at, til at Setebakken gikk, og det, det ble jo ganske ille historien. Det gikk jo veldig tungt inn på ham. Så ja, det, det forteller altså om sånn massivt, massivt press og en sånn uvillig mot å ikke forstå intensjonene bak. Hvorfor ble han invitert? Bare sett det verkelig opp. Denne mannen fornekter jødenes enorme tragedie. Han vil ikke ha noe med å gjøre. Og det er jo det samme logikken selvfølgelig bak protestene mot Bannon. Vi vil ikke høre hva Bannon sier, for vi har bestemt oss for hva han mener. For vi har noen data her, og han har samarbeidet med det. Han har vært leder for en, et nettsted som skrev sånn og sånn, og det var et innreiseforbud som kan tolkes som at muslimer ikke får lov til å eksistere hvis man legger vrangviljen til, og så videre, og så videre. Men det er liksom, jeg synes det er rart at selv ikke, jeg håper å si, de som driver antirasiske senter, at ikke de er interessert i å høre hvordan snakker nå denne Bannon når han står framfor en forsamling med 99% liberale, venstreorienterte journalister, som er vant til å høre på 99% venstreorienterte mediefolk snakke til de fra scenen. De har da sett ham på Facebook. En gang skyld kommer en mann fra The Dark Side. Jeg må ikke da i det minste interessert i å høre. Hva sier han? Det vanskelige her er jo at det blir så enten eller da. Tingene er at mange av argumentene som blir brukt på no platforming-sida, jeg står jo veldig på den andre sida, skrev jeg også en kommentar i Aftenposten som var at no platforming kan føles behagelig, men det er en veldig dårlig idé, sånn per definisjon i mitt syn. Tingene er at på den siden som er for no-platforming, så er det mange gode enkeltstående argumenter. For eksempel det at man ikke skal skape en falsk balanse, der det virker som at vedkommende representerer en større del av, skal man si, sannheten eller andre enn hva de gjør. Man kan ikke si at på en måte, det er like mange som er for og mot vaksiner, for eksempel. Eller som er for og mot menneskeskapte klimaendringer, og så videre. Man kan også si at det kan skape en større oppslutning. Man må også se på hvilken slags motstand skal de få, og så videre. Men man kan ikke ende opp i en sånn her, enten skal de få lov til å ha et mikrofonstativ, som vi som da er for at det skal være en plattform også for dem vi ikke liker å høre på, får en del gang høre. Eller at det skal være fullstendig knebling og man ikke skal høre fra dem i det hele tatt. Det er mye mer konstruktivt, tror jeg. Møtes et eller annet sted på midten og se hvilke krav skal vi sette til dem som fasiliserer den scenen. Hvilke krav skal vi sette til dem som får uttale seg? Hvilke krav skal vi sette til deres påstander? Selv om noen skal få lov til å snakke, så skal ikke de få lov til å påstå hva som helst og komme unna med det. Hva er det vi egentlig skal diskutere? Jeg har sagt nei til å diskutere med akkurat vaksinemotstandere, men da har det vært det å diskutere helsestoff, for at jeg vil ikke diskutere helsestoff med noen som ikke forholder seg til realiteten. Men jeg har også sagt ja til å diskutere med vaksinemotstandere, men da var det å diskutere hvorfor har du det synet, hvorfor forholder du deg ikke til virkeligheten, og så videre. Så man må hele tiden ha tunga litt rett i munnen og tenke at faktisk så kan så å si alle, vi har noen unntak,
få lov til å uttale seg, men da må de også regne med å bli utfordret. Hvis de ikke får en scene, så vil de heller aldri bli avkledd eller utfordret, men kun holde på i sine egne kanaler, og dem er det veldig mange av. Nå snakker vi om arrangementer på høyt nivå med prinsipielt tenkende mennesker som står bak, men i bibliotekene så er jo situasjonen ganske radikalt endret de siste par årene. Man har gått fra å være et boklager til å skulle arrangere, til å ha arrangementer, debatter og så videre, uten at nødvendigvis man er godt nok skolert på det. Og da har det vært en sånn saying innenfor bokverden: skal vi nå slippe til den lokale nazisten på scenen? Er vi nødt til det? Nei, det er man ikke nødt til. Det jeg er litt sånn skeptisk til, er å ha en eller annen slags sånn der autorisering ovenfra, på en måte. Altså, dette er noe den lokale arrangør må få lov å ta stilling til. Altså, det er det ytringsfrihet handler om. Og man kan være kjempekritisk til at norske mediedager valgte å bruke på en måte sitt store arrangement til å invitere en fyr som banden. Man kan mene at han er helt på siden av hvorfor i all verden, liksom. Man er kritisk til det, men på en eller annen måte få bestemme at en sånn skal vi per definisjon ikke invitere, det er noe litt annet. Man må også kunne si nei av personlige grunner, som Ingeborg var inne på. Det er helt greit å si nei, jeg har ikke lyst til å diskutere med den mannen. Ferdig med det. Men det er noe annet enn å si, og jeg krever at ingen andre skal diskutere med han heller. Da er vi over i det litt mer autoritære landskapet. Men bare skyte ut replikker. Dette var jo enda mer absurd. Altså, man vil jo ikke diskutere med andre respektable norske debattanter, som for eksempel Anine Kjærulf og Anki Gerhardsen. Man vil ikke diskutere med de en gang dagen etter at bandene hadde vært der. For da var scenen, det var altså ondskapens røyk hadde lagt seg på scenen, ikke sant? Altså et eller annet sånt. Det er nesten noen magisk tenkning utover her. Men altså en litt på siden kommentar som likevel er et tankekors når det gjelder mediedagen i Bergen. Det var en annen herre som deltok, nettopp på, som stand-in faktisk, på den debatten som disse antirasistene ikke ville delta på, som heter Flemming Rosa, som sikkert mange kjenner, altså ex-kulturredaktør i Jyllandsposten, som trykket karikaturtegninger, altså blir en slags ytringsfrihetsdebattant på heltid, på verdensbasis, ikke sant? Han stilte der, og jeg fikk høre fra noen av arrangørene, de var sjokkert over oppbudet av vakter rundt ham. Altså, han hadde liksom 3-4 bodyguards rundt seg hele tiden. Alle ser på bandene, denne onde band som hindrer oss i å ytre oss, når egentlig har hindret seg selv i å ytre seg. Se på han i stedet for å se på, her er det en mann som faktisk har levd i årevis, og som er, kan ytre seg hvor som helst, hvilket som helst medium i verden, men med en enorm omkostning, ikke sant? Han må altså leve med dette her rundt seg, på samme måte som andre som er involvert i samme sak, så, altså Lars Vilks, den svenske kunstneren, eller Vestergaard, danske kunstneren, altså lever i et slags privat fengsel, og Gud vet hvor mange skattekroner som går med hvert år bare på å lagre fengselet, ikke sant, med 3 vakter som skal gå på skift døgnet rundt, og så videre. Hvem er det som hindrer de i å snakke? Altså, her er det en enorm trussel og et enormt press som vi har levd med så lenge at vi har vent oss til det. Kan det være at de er gode? Kan det være at de er gode, mens de andre... At de ekstreme islamistene er gode? Nei, at de debattantene her er på den gode siden, mens bandene og sånn er på den onde siden? Jeg tror ikke... Nei, altså... En som Rose er vel kanskje sånn in the middle. Men en som Lars Vilks er vel for mange på venstresiden stempel som en ond. En som har tråkket over til den siden. Og er, altså, det er ikke mer å hente der. Han er... Og det her er jo interessant, for det er jo den tenkningen som islamistene har, ikke sant? Du har tråkket over en grense, du har gjort noe blasfemisk, du har forbrytt deg mot en religiøs lov. Det syke som har skjedd de siste årene er jo at deler av venstresiden har begynt å kopiere en lignende religiøs tanke, der du er blasfemisk hvis du sier at
som det, som det blir på enkelte universiteter i USA, hvis du sier at det biologiske forskjeller på mann og kvinne, så har du sagt noe som gjør at du, vi kan avbryte din forelesning. Fordi at dette her kan man ikke si. Eller vi kan kreve at du får sparken, og det kan skje at du faktisk får igjennom ditt krav. Dette er blasfemi, dette også. Altså, det er samme type religiøs tenkning, og det synes jeg er en interessant faktor. Det har ikke blitt så ille i Norge enda, men sånn som Eikrem-saken viser at sånne ting kan også skje her, og hvis ikke vi passer på og resolutt sier at dette, denne type klima vil vi ikke ha til Norge, så kan det også bli verre tilstander her. Ingeborg, du også styremedlem i Norsk Penn, ytringsfrihetsorganisasjon, og dere driver mye med Julian Assange, med Tyrkia og så videre. Hvis du snur blikket innover, hva slags problemer ser dere i Norge? Er det noe av betydning? Ofte når jeg skal si noen ting om ytringsfrihet i Norge, så ligger det sånn i bakhodet mitt at vi har det stort sett ganske bra. Men samtidig så synes ikke vi i PEN det er noe problem at vi på en måte samtidig er engasjert i ways of seeing her i Norge og sitter og bestiller oss flybilletter for å dra til Tyrkia for å følge en rettsak mot en journalist som har prøvd å dreve normal kritisk journalistikk, men risikerer årevis i fengsel fordi at det ikke var en dans etter maktens pipe da. Og jeg tenker at de to tankene må vi klare å ha i hodet samtidig, at i Norge så ligger vi godt an sammenlignet med verden, men man må kunne jobbe med begge ting samtidig da. Her i Norge så har vi soleklare utfordringer. Jeg tenker særlig på varslere i Norge. Hvilken situasjon er det for varslere på ulike arbeidsplasser? Varslere i helsevesenet, ikke minst. Der vet vi at det er trøbbel, for å si det mildt. Vi vet at det er problemer med å få gode svar fra politikere. Avstanden blir stadig vekk større. Det blir flere lag med kommunikasjonsrådgivere. Det tar mer tid å få et svar. Det blir mer og mer generelle svar. Vi vet også at vi har store grupper av folk som vi ikke hører nok ifra. Jeg har nevnt noen av dem allerede. Vi må konstant ha et blikk ut mot hvordan fasiliterer vi for minoriteter, eller for fremmedspråklige, eller for døve, eller for, nei, det heter hørselshemma. Nå må jeg passe på at jeg ikke får trøbbel for at jeg har brukt feil ord. Vi har mange grupper vi hele tatt må ha et blikk ut mot hvordan blir inkludert, eller blir de inkludert i det hele tatt. Men jeg tenker nok at vi må kanskje først og fremst være bevisst hvilken situasjon det er for varslere, og for utsatte mindre grupper, og hvilken avstand det er til makten, og ikke minst hvilken informasjonstilgang folk har på nett, noe som da Google og Facebook, internasjonale aktører, påvirker veldig mye av det vi gjør og det vi har tilgang til. Og der har du et godt poeng, for det var det siste punktet på lista mi, nemlig Google og Facebook. Høyres ideolog Torbjørn Røe Isaksen, han er i hvert fall en av de, han skrev en kronikk i Klassekampen i går om at vi trenger en ny og oppdatert ytringsfrihetskommisjon i Norge, og spesielt med tanke på at Google og Facebook også kan komme til å styre mye av norsk ytringsfrihet fremover. Trenger vi en kommisjon til? Jeg kan vel ikke si annet enn at det er en kjempegod idé som forsker på ytringskultur og ytringsfrihet. For da har dere jobbet mange år, ikke sant? Da får vi enda litt mer å snakke om og jobbe med. Nei, men altså, jeg tenker litt sånn uavhengig om en kommisjon eller ikke er løsningen. Det er noen grunnleggende dilemmaer som har oppstått med at vi har fått noen svære plattformer som i utgangspunktet er globale og kommersielle, og som tilbyr den infrastrukturen vi er alle avhengige av etter hvert å kommunisere på, og at de på en eller annen måte skal sitte med nøkkelen til hva som fremheves, hva som får oppmerksomhet, hvor grensa går. Her er det noen ganske potensielt skumle tendenser, og det er viktig at vi har en opplyst samtale om det, og at vi måtte finne fram til prinsipper som ikke er definert av Facebook. Og her tenker jeg det kan gå galt i begge retninger. Det er problematisk når visse grupper plutselig dominerer
Facebook-sidene fordi de tilpasser seg og har de rette videoene og de rette ytterliggående holdningene som går viralt. Men det er også problematisk hvis du skal ha en eller annen form for moderatorvirksomhet som plutselig plukker ut ting som ikke er akseptabelt ut fra hvilke kriterier, ut fra hvilke kjennskap til kontekst, hvem skal bestemme det. Dette er en sånn grunnspørsmål for et liberalt demokrati som er viktig at vi finner frem til noen gode svar på. Og i dag er det jeg som er Google og Facebook, så da får dere en siste sluttreplikk hver. Jeg tror ikke vi trenger noen ny ytringsfrihetskommisjon, men jeg tror at vi trenger å lese den forrige ytringsfrihetskommisjonen om igjen. For den var jævlig bra, faktisk. Altså med Sir Francis Sejersted som leder. Utrolig mye god tenkning om de prinsipielle sidene ved ytringsfrihet, og et sterk vektlegging av at selv de mest vanvittige tanker ikke bare skal fram, men ytringsfrihet er som først og fremst til for at tanken som vi selv synes er ubehagelige, eller syke eller gale, skal komme fram. Men selvfølgelig altså en ny tenkning, og gjerne et eller annet utvalg eller hva som helst som handler om infrastrukturen, som jeg også synes er forferdelig beklemmende å tenke på, spesielt for en mann som har kastet bort store deler av sin middelaldrende liv på Facebook. Altså at det da er at man overhodet ikke har... Optimal Zuckerberg, liksom. Hæ? At det er optimal Zuckerberg, liksom, ditt gjennomslag. Ja, men det er altså følelsen av at det sitter en komité uten ansikter i Silicon Valley, som i bunn og grunn definerer premissene for hvordan du og andre på den enorme plattformen skal kommunisere, og som kan bare luke ut, sånn som vi har gjort nå, for eksempel med Alex Jones og Milo og Giannopoulos og disse typene. Så bare single ut noen som skal bort for alltid. Og også for eksempel mer hjemlige eksempler. Altså samarbeide med faktisk.no på en ekstremt uggen måte. Altså der faktisk.no har på en måte fått lov til å gå inn og dempe synligheten av visse artikler i vanlig norsk presse. Helt vanlig artikler. Fordi de har... ut fra noen rare kriterier, så har de bestemt seg for at nei, dette her er fake news. Det er det neste de års debatt, jeg er redd. Ja. Ingeborg, du får en kort avslutningsreplikk her. Jeg tror ikke vi skal avvise hele ideen om en ny ytringsfrihetskommisjon før vi har diskutert det nå. Alt vi må diskutere, det vi skal diskutere. Må vite, vi må jo fylle tida våre her, når vi har det såpass bra i Norge som vi har. Men vi vet at de aktørene de begrenser friheten vår allerede. Vi kan ikke legge ut hvilken som helst bilder. Det er store forskjeller på min brystvorte og din brystvorte på Facebook. Det er sant. Det er ikke den ene bildet allerede godt. Ja. Æsj. Ja. Men, men ikke sant, det er ting som begrenses. Det er ting som, altså det er visse hashtagger som rett og slett bare sensurerer alt som er skrevet. Jeg har selv fått beskjed fra Facebook om at innlegget ditt er slettet, for det bryter med våre retningslinjer. Ingen sted jeg kan klage, ingen sted jeg kan komme, det er bare borte. Og jeg skjønner også at jeg er hos en aktør som har sine regler. De reglene er ikke i samsvar med sånn vi ser det i Norge, men samtidig så er det en ekstremt viktig del av infrastrukturen. Så sånne der ting bør vi diskutere, så jeg tenker at nå er det 20 år siden den forrige kommisjonen. Forholdene er radikalt annerledes. Kanskje trenger vi ikke å ta en gjennomgang av hele, men kanskje må vi ha en infrastrukturvariant av det, for eksempel. Men vi skal i hvert fall ikke avvise tanken. Jeg synes Isaksen argumenterer ganske godt altså, for grunner til å se på det en gang til. Da konkluderer vi med en variant av en kommisjon av den forrige som var jævlig bra. Ja. Tusen takk. Jeg håper dere ble klokere av disse tre. Takk for at dere kom.